Da går vi til sak 02424 Nordinvest mot Adresseavisen, og der skal Maria Hasselgaard lese forslag til uttalelse. Adresseavisen publiserte en artikkel om at Trondheim kommune betalte husleie til en privat konto, registrert på selskapet Nordinvest AS sin eier, Francis Hai. Nordinvest AS mente Adresseavisen ga en feil framstilling, fordi pengene som ble betalt inn til Francis Hais private konto ikke ble brukt privat, men gikk videre til selskapet. Klager forklarte at kontoen ved citat, en formalfeil i banken ble opprettet som en privat konto. Klager anførte videre at overskriften og ingressen ledet leseren til feilaktig å konkludere med at pengene fra Trondheim kommune hadde gått direkte til Hai privat. Selv om de fikk mulighet til å kommentere påstandene, var dette citat, lite verdt når feil opplysninger likevel ble publisert argumenterte klager. Adresseavisen avviste brudd på god presseskikk og mente at faktum ikke var omtvistet. Både kommunen, banken og Nordinvest selv bekreftet at kontoen var en privat konto. Derfor var det også dekning for tittel og ingress i saken, mente Adresseavisen. Videre anførte avisen at klager fikk fram sitt synspunkt allerede i ingressen, der klager avviste at det var eieren som hadde fått pengene. Pressens faglige utvalg, PFU, mener det er i kjernen av pressens samfunnsrolle å undersøke bruk av offentlige midler. Det var derfor berettiget av Adresseavisen å sette kritisk søkelys på sviktende rutiner, både i Trondheim kommune og DNB. PFU konstaterer at artikkelen overordnet handler om systemkritikk i tillegg til å undersøke selskapet Nordinvest AS. I kritisk journalistikk er det helt sentralt at redaksjonen kontrollerer opplysninger og tilstreber bredde og relevans i kildegrunnlaget, jf. Vær varsomsplakatens 3.2. Utvalget konstaterer at både kommunen, banken og klager selv bekrefter at kontoen er opprettet som en privat konto. PFU mener derfor at Adresseavisen hadde tilstrekkelig dokumentasjon for å skrive at kontoen var privat. PFU minner om at det er mediets rett å vinkle en sak innenfor rammen av presseetikken. Spørsmålet er om vinklingen i tittel og ingress går lengre enn det er dekning for i artikkelen, jf. VVP 4.4. PFU merker seg klagers anførsler om at vinklingen kan skape inntrykk av at pengene på kontoen er brukt til eiers private formål. Utvalget konstaterer imidlertid at klager får komme til ordet og forklare at denne kontoen ikke er brukt privat, og at denne opplysningen framføres av klager allerede i ingressen. Videre i brødteksten kommer også klager til ordet for å forklare at selskapet ikke vet hvorfor kontoen ble opprettet som en privat konto i navnet til selskapets eier, og for igjen avvise at pengene har gått til selskapets eier privat. Adresseavisen har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha. Da åpner vi for diskusjonen om denne. Gunnar? Ja, da jeg leste selve saken først, så lurte jeg på, er dette en så stor sak at det er noe å skrive om i avisen? At man har hatt en gal konto også, men Adresse har gjort en kjempejobb gjennom lang tid i å gå gjennom denne bedriften og eieren og hvordan han har blitt en av Trondheims rikeste mennesker og har. Så dette er bare en liten del av det, og som vi skriver i uttalelsen egentlig om kontrollrutiner i banken og kommunen, hva slags konti det er man opererer med. Og det er jo forbilledelig altså raskt ute med å gi klagers versjon og imøtegåelse. Så jeg synes det er en grei eller fin uttalelse og stiller meg helt bak at dette er ikke brudd, det er del av et godt stykke langvarig journalistikk. Takk. Ellen?
Ja, jeg tenker at jeg har ikke så mye å si om saken egentlig, annet enn at jeg synes det er en veldig godt skrevet uttalelse som er veldig klar og tydelig på hva som er gjort og hva som ikke er gjort. Det er adressa har gjort, som Gunnar er inne på, et godt stykke arbeid over lang tid. Dette er en av flere publiseringer. Jeg mener det er også er helt åpenbart at dette har offentlighetens interesse når det gjelder kommunens og også bankens system og håndtering, og det går veldig, veldig klart, eller de mener jo det er feil informasjon da, når man skriver at penger havnet på hans private konto, men den er noen gang opprettet i hans navn og på hans personnummer, ikke på bedriftsnavn og organisasjonsnummer. Så det er, jeg kan ikke si at det er feil, og så kommer det allerede som setning nummer to i ingressen at man sier at pengene er ikke brukt privat, så jeg mener det kommer veldig tydelig frem at det er full dekning i både stoffet og det faktiske når det som er publisert. Det er ikke vanskelig å forstå at det er krevende å få den typen omtale, men det er jo unødig belastning og ikke nødvendigvis belastning som er det vi skal ta stilling til. Takk. Nina? Nei, jeg også tenker Adresseavisen har her kontaktet alle de egentlig relevante kildene til det de skal skrive om, og alle kommer godt til ordet, og det er ingen tvil om når du leser den. Jeg var litt sånn som Gunnar på begynnelsen, bare sånn, hva er denne saken egentlig dreier seg om? Men de stiller jo også spørsmål til kommunene om kommunens rutiner for å sjekke hvor de betaler fakturene sine, og, ikke sant? Så det er jo ikke en sånn svært kritisk artikkel, og det er rot. Det skal ikke være sånn at det er private kontor som da brukes av bedriften eller omvendt. Altså, sånn, det er samrør, og det er greit å sette søkelys på. Og jeg synes både selskapene kommer godt til ordet, og det er ingen tvil om faktum egentlig, så de har ikke publisert noe som er feil. Så det her synes jeg var og god uttalelse. Takk. Stein? Ja, kjernen i denne saken er jo om dette er en privat konto, om titlen kan oppfattes slik at disse pengene har havnet i eierens egen lomme. Dette kom jo tydeligere fram i artikkelen, og spørsmålet da er jo om det er brudd på 4-4. Men så tenker jeg at altså, gås det for langt i titel og ingress, og det er jo ikke feil det som står. Det er det som er utfordringen i forhold til å felle det, fordi det som står er faktisk riktig. Pengene havnet på hans private konto. Og så gikk de videre til bedriften. Det er jo det som egentlig går frem her, da. Men det kunne kanskje vært tydeligere i titlen, slik at man unngår på en måte spekulasjoner rundt det, men jeg synes at dette er innenfor. Jeg synes ikke vi kan felle når det faktisk ikke er feil, altså. Så jeg er fornøyd med uttalelsen. Jeg støtter den egentlig. Det er jo noen påstander fra begge sider som på en måte blir litt sånn jevna ut, tenker jeg. Så jeg mener at det er greit sånn som det står. Takk. Ingrid? Ja, enig i konklusjonen om at det ikke er brudd, synes det er en god uttalelse. Jeg tenker at det er jo viktige temaer som tas opp, altså bruker offentlige midler og hvor de havner, og liksom hva som er private kontoer, hva som er bedriftskontoer, så det er en god sak. Og så er det jo medier som har, jeg vet ikke om de har valgt å liksom lage en liten spekulasjon på det, men det er jo, jeg opplever at det er dekning for ingress og titler, og klager for å komme til ordet allerede i ingressen og så senere. Så det utlignes helt fint. Ja, ikke brudd. Takk. Øyvind? Ja, jeg synes dette er godt innenfor presseetisk. Det som man kan tenke seg er at vi som lesere skal lese mellom linjene. Altså at det er ingenting som er galt i det som står her, men at vi skal tolke det som at det er et samrøre og at denne forretningen som man skor seg på, men i stoffet så er det ikke noe dekning for det. Men jeg kan forstå klager på at man kan forestille seg at dette er noen det står noe mellom linjene her som
som er problematisk for han da. Takk. Jeg kan også forstå at klager føler seg rammet av denne publiseringen, og at vinkelen på saken kanskje kan framstå som at det er noe kritikkverdig, og at klager sikkert opplever at det egentlig er en ikke-sak. Men det mener jeg at vi ikke kan følge på. Det er jo en interessant sak fra Adressas side, og det er, som Gunnar var inne på, også en del av en lengre serie med dette. Det som kanskje kan oppleves som ekstra rammende forklager i tillegg til titelen, er jo den uttalelsen, men som er på generelt grunnlag fra hun administrerende direktør i Revisorforeningen, om ja, betaling til eiers private bankkonto kan også, alt etter omstendighetene, være en indikasjon på at inntektene holdes utenom selskapet for å unngå beskatning. Altså, her kommer man jo inn på hva som kan være motivasjonen da, for å ha en sånn type konto, men uten at det slås fast at dette er noe som klager har gjort, snarere tvert imot. Så blir jo alltid møtegått her. Jeg synes også det er prisverdig, som dere har vært inne på, at allerede i ingressen så har man klagers stemme som avviser at det er han som privatperson som har fått pengene. Så ja, det er jo en, om ikke skarp, så i hvert fall, jeg skjønner at klager synes at dette her er ubehagelig, men jeg er enig i uttalelsen, og det som dere også har sagt i diskusjonen, at det er ikke et brudd på god presseskikk. Så hvis det ikke er noen flere kommentarer til denne, så er PFUs konklusjon at Adresseavisen ikke har brutt god presseskikk i denne saken.